Hallo folkens, i dag skal vi snakke om dyrking. Så jeg tenkte jeg skulle vise frem denne låskassa her. Så nå ser det er en gammel. Og her ser du nøkkelen. Så det er sånn forskjellig, den har vært til en kjelledør. Men hvis du ser den type låsen som ser sånn ut. Sånn putter nøkkelen, ikke sant, ut der. Og ser du, skal vi se. Ikke sant? Det er en sånn type låskass som ser ut da. Hvis du ser den type der, da kan det brukes sånn flatt skrujern. Det du gjør da, det er jo, du setter det skrujernet i den posisjonen her. Så det er bare et øyeblikk her. Ok, du gjør det sånn her. Og da har du dirket den, ikke sant? Ikke sant? Du tar den akkurat som en nøkkel. Ikke sant? Så gjør den inn sånn. Så drar du til venstre side da. Jep, så det er ganske enkelt. Så kan jeg vise deg mer. Jeg skal dirke opp den lille her, tenkte jeg. Dette er en jala, en grei. Det er ikke kjempedyr lås, men det er ikke noe billig skitt heller, tror jeg. Så som du ser, den er låst. Sånt. Og det jeg bruker da er den her, Southall. Det er merket på det drikkesettet mitt i hvert fall, så det er forskjellige typer ute. Så. Men den her er i hvert fall det mest populære, i hvert fall den er sånn dirkefolding, som man kaller det for. Her er det litt sånn forskjellig her ute. Så det er helt lovlig å ha, men på en ting så er det å ikke bryte seg noe sånt. Det skal det ikke gjøre. For det kan gå utover meg og andre sine hobby. Hvis dere gjør sånn. Det var dirke andre låser. Da kan det bli forberedt mot det. Og det vil jeg helst ikke. Så. Men skal vi se da. Som du ser, jeg tar den nede. Det er den du skal åpne. Og den her skal du plukke opp i sånn der, som jeg kaller for pins, der sånn, jeg kan jo vise det sånn full fart. Ok, jeg har tegnet. Som du ser, dette er pinsene. Det er den du driver og lirker opp i, så du skyver den opp. Og så helt til slutt så kommer det en sånn stilling, og da låser du opp låsen, ikke sant? Så begynner jeg med den her først. Så bruker jeg den her, som ser ut som en sånn slag fiskekrokanslag. Så når jeg dirker en del på, så vet jeg sånn cirka hvordan jeg gjør dette. Det kan hende at jeg kommer litt ut av posisjonen ganger, og da får jeg prøve litt. Så kommer jeg litt ut av posisjonen, og så men sånn kanskje uansett. Så jeg dyrket litt mer før, men jeg gjør litt sånn ny og ned.
Og så vil du høre sånne klikkelyder inni der, og det betyr at du er på vei inn på noe her. Så. Sett den litt i annen posisjon, den ene her, så. Så sånn jeg bare skiftet posisjonen litt annen, så. Og at den blir litt sånn trangt inn der, så det var det litt lettere, ikke sant, så. Og så her. Voilà. Sånn. Så enkelt er det. Nå må bare finne den posisjonen. Da du setter ned låsen, må finne posisjonen, og så, ikke sant, og så bare fikker du med pinsen, ikke sant, så. Da er det boks, og jo dyrere lås er det ofte litt vanskeligere, siden for noen har en sånn der sikkerhetspins, så ja, så. Men takk for at dere så på, og vær så snill, kommenter videoen og si hva dere synes, eller hvis dere har noen spørsmål, eller trykk på de symbolene som ser sånn ut og sånn ut. Så takk for at dere så på, og ha en fin dag videre.